Og det er forferdelig enkelt. I første oppgaven så har vi altså miles. 1 miles konvertert til kilometer, 1,609 kilometer er det vel. Ikke helt sikker på om det er riktig verdi her, men det finner vi på Wikipedia. Og det her er forferdelig enkelt. For konverter blir her da en formel som sier ta miles og gang med 1,609. Kan vi sjekke om det er rett. Er det rett, forresten? Husker dere det? Ja. Ok, så dette her regner jeg med dere fikk til. Men så skal vi lage en litt mer avansert versjon. Der skal vi oppgi en verdi. Og så skal vi si for eksempel at den er i miles. Og så skal vi omgjøre til kilometer. 2 miles. 3,3 kilometer. Hvis vi omgjør til centimeter, så ser det fornuftig ut. Omgjør til yard. Så stemmer nok det. Millimeter. 2 kilometer omgjort til millimeter, det stemmer nok. Omgjort til meter, 2000 meter, omgjort til yard. Ok, så ideen her er at vi kan konvertere fra en hvilken som helst verdi, miles til yard for eksempel. Greit, hvordan programmerer vi det her? Dette er del 2 oppgaven. Og her kan vi selvfølgelig gjøre ting forferdelig komplisert, og vi kan gjøre det enkelt. Så det som er kunsten, det er å tenke litt. Og det er ikke helt enkelt å finne en løsning, men i oppgave 1 så skulle vi fra miles til kilometer. Ok, i oppgave 2 fra alt til alt. Hva gjør vi? Jo, vi gjør punkt A her. Vi regner om fra alt til meter. Meter er noe vi har valgt. Ok, her har vi fra miles til kilometer. Her har vi fra alt til meter. Her ganget vi med... Vi sa at kilometer er lik 1,609 ganget med miles. Det er klart at den faktoren der vil nå variere om vi har miles eller kilometer eller hva vi har. Så vi lager derfor en tabell der vi oppgir mile 1,609. Det er faktoren for å komme fra miles til kilometer, men tar vi vekk punktummet, så kommer vi fra miles til meter. Så vi lager en tabell som sier fra alt til meter. Ok, fra kilometer til meter, det er 1000. Fra centimeter til meter, det er 0,01. Fra millimeter til meter 0,001. Fra yard til meter, det er 0,9 et eller annet, og så videre. Så vi lager en sånn tabell,
Da kan vi regne om automatisk fra hva som helst til meter. Den tabellen har jeg laget der. Omregningsfaktorer fra et eller annet til meter. Meter til meter selvfølgelig 1. Millimeter, futt, centimeter, yard, kilometer. Kan lage den så langt vi vil. Ok, la oss si at punkt A er å regne om fra alt til meter. Ok, da lager vi en komboboks. Og den komboboksen, den vi har en tabell. Og så lager vi en komboboks der vi velger et mål og får en faktor. Ok, så hvis jeg velger miles, hva lager jeg i komboboksen da? Jo, 1652. Hvis jeg velger kilometer, hva lager jeg i komboboksen? 1000. Så det har vi gjort før. Bone column er 2, vi viser kolonne 1, men det lages i kolonne 2. Og hva blir jobben da? Jo, det blir ta den verdien som bruker en oppgave, og gange med den her. Vi tar den verdien der, så velger vi, når jeg velger miles, så blir det liggende 1652 i den der. Og når jeg trykker konverter, så tar jeg den der og ganger med det som ligger der, 1652, og så får jeg en verdi. Den verdien får jeg i meter. Så hvis jobben min var å regne om fra hva som er en verdi til meter, så har jeg allerede gjort jobben nå. Men så har vi et problem. Her skal ikke vi regne om til meter. Vi skal regne om til hva som helst annet. Men vi gjør på samme måten. Hvis jeg velger yard her, så får jeg en omregningsfaktor på 0,9 der. Den omregningsfaktoren er 1652. Den er 0,9. Så da tar jeg 2. Da tar jeg altså i mitt tilfelle her B, vi får en ny omregningsfaktor. Ok, så ta eksempelet mitt. Og det når du skal programmere, så er det veldig lurt å bruke eksempler. I hvert fall synes jeg det enklere. Det er de som er veldig smarte. De klarer sikkert å tenke abstrakt, men jeg tenker eksempler. I mitt eksempel så er verdi, det er det tallet vi skal regne om, det er 2. Så velger jeg miles og får en omregningsfaktor 1609. Så beregner jeg antall meter. Det er 1609 ganget med 2. Så jeg får til 3218 meter. Neste omregningsfaktor, da har jeg valgt yard. Omregningsfaktoren er 0,9. Men 0,9, det er fra yard til meter. Men nå skal jeg fra meter til yard. Derfor dividerer jeg 3218 med 0,9. Og da får jeg et tall som er større enn det, for det var tall i meter, og ja, det er mindre enn meter, altså får jeg et større tall. Så jeg må snu omregningsfaktoren her. Den som tabell gir, det er fra et eller annet til meter. Jeg skal ikke fra yard til meter, jeg skal fra meter til yard, og da snur jeg den. Så dette avanserte programmet her, så regner om fra hva som helst til hva som helst. Det blir da et meget enkelt program. Hvis vi ser på koden, så ser den sånn ut.
egentlig den meter unødvendig. For den kan ikke stå inn der. Tekst fra, det var 1609, nei det var 2. Den er 1609, meter mi 3218. 3218 delt på 0,9 er et eller annet som er større enn tall i meter. Og som sagt, egentlig denne her unødvendig. Vi kan legge den inn der, og så kan vi ta vekk det der. Så her er et godt eksempel på tenk nøye gjennom oppgaven. Se hva du kan forenkle. Men det er ikke helt lett å se det, men du ser hvor enkelt det blir. Men det som var kluet her, vi regner fra hva som helst til meter, og fra meter til hva som helst. Så vi går via meter. Det er den indeksen der, det er tallet, 2. Den indeksen er avhengig av hva vi velger. Miles er det 1609, centimeter 0,01. Og så får vi et tall i meter, og så deler vi på den faktoren som går fra meter til hva som helst annet. Så dette er svaret på oppgave 2 på den øving 3, del 2. Så svaret på øving del 1, det var en linje på gang. Og svaret på del 2 er egentlig også bare en linje på gang. Bortsett fra at du må selvfølgelig lage dette her grensesnittet her. Og som vi ser så virker det 10 meter omgjort til yard, 11,11. 10 meter omgjort til meter er 10. Centimeter, 1000. Millimeter, 10,000. 10 millimeter omgjort til centimeter, 1 centimeter. Kunsten er å lage den der. Fra hva som helst til meter. Vi kan legge inn så mye vil nedover her selvfølgelig. Og så utnytter vi, altså jeg må si når jeg skulle programmere det første gang, så begynte jeg å søke i tabeller og sånne ting. Men jeg tenkte det er helt unødvendig fordi at en komboboks, her henter jeg faktoren, og så har jeg skrevet distinkt foran der, bare for å gjøre det litt penere. Men det er nesten ikke nødvendig, for det er bare en miles i tabell, så det har ikke vært nødvendig egentlig. Og da får jeg her, bone column 2. Hva var kolonne 2? Det var faktoren. Kolonne 1 var navnet miles, kolonne 2 stod det 1609. Formet, to kolonner, vis begge to. Det kan være greit å vise. Han viser omregningsfaktoren nå. Og så er den deklarert på nøyaktig samme måte. Den der er en kopi av den. Er det noen spørsmål til deg? Altså kunsten her er å gå via meter. Og så lage en omregningstabell fra miles til meter, yard til meter, kilometer til meter. Og da har du gjort den fra et eller annet, gang med et eller annet omregningsfaktor, og du får et metersvar her. Nå var jo ikke oppgaven bare ikke med et metersvar, ok, men når vi har meter, så gjør vi det samme en gang til, men nå dividerer vi, og så får vi ut verdien. Så det her er aller enkleste løsning. Så det kan lønne seg å ikke begynne å programmere med en gang, sette seg ned, forsøke å analysere oppgaven. Og så bruke sånn teknikk som vi har brukt her med å bryte ned.
Ok, i det aller første tilfellet skulle vi ha miles til kilometer. Vi fant ut at vi skulle gange med 1,609. Ok, fra miles til meter, da ganger vi med 1609. Og så må man tenke seg, i oppgave del 2 så skal vi gå ikke fra miles til kilometer, men fra hva som helst til meter. Da må vi lage omregningsfaktor fra hva som helst, og den henter vi fra tabell. Så her er nøkkel på det hele. Her ligger omregningsfaktor fra alle mål til meter. Og så er det selvfølgelig det geniale at når jeg har omregningsfaktor til meter, så kan jeg dividere på den, og da får jeg omregningsfaktor fra meter tilbake til hvilken som helst av de verdiene. Lag eksempler, konkrete eksempler, og så tenk på hvordan formelen skal fungere i henhold til de eksemplene. Så for eksempel, mitt eksempel, jeg har en verdi 2, jeg har en omregningsfaktor på 1609, jeg får da 3218 meter. Da har jeg gjort halve oppgaven. Oppgave B, komme fra meter til yard, men yard er 0,9, ganger med 0,9, så får jeg et tall som er mindre enn 3218. Men det går ikke an, for når yard er mindre enn meter, så må det her tallet omgjort til yard være større. Så dividerer jeg på 0,9, og så får jeg det riktige svar. Jeg skal legge den ut, denne løsningen. Da flytter jeg den til fikse det senere. Da tenkte vi skulle få sett det med eksamensgaven. Den hadde vi... Herregud. Den har vi fikset. Den har vi laget. Vi har til og med laget programmet som leste inn det her fra en tekstfil og laget en tabell. Den gjorde vi sist. Vi gjorde hub, en funksjon. Det vi skal gjøre nå, vi skal lese inn til R-ray. Ok, da skal vi lære to nye ting. Det ene, vi skal opprette en datatype med navn kamper, står det her. Hittil har vi operert med standard datatyper. Integer, string, long og så videre. Nå skal vi lage vår egen. Så det første vi skal gjøre er lage en datatype med navn kamper. Deretter skal vi lese en tabell til det her. Ok. Vi har allerede tabellresultatet her. Hjemmelag, mål hjemme, bortlag, mål borte. Vi kan gå i view, og så kan vi ta vekk data siden vi ikke bruker den. Greit. Oppgave, hva heter den? B4. Da går vi på, den kan vi lukke. Create form design. Jeg får ikke lov å slette den, kanskje.
bare lage en kopi her da. Vi kaller den B4 vi nå. Det er fordi at jeg selv er inne og bruker den, så glemte jeg å dukke den etterpå. Jeg bare gikk ut. Ok. Vi må lage et nytt skjema. Great. Form design. Her. Da skal vi ha en knapp. Lag tabell. Ok, altså vi har en tabell på disk, men nå ønsker vi å lage en tabell i hurtiglageret. Hva kan være grunnen til det? Jo, hvis vi skal jobbe veldig kjapt på en sånn tabell, så kan det være greit å ha en hurtiglager. Men nå er diskene blitt så raske at det er sjeldne problem, men det kan være grunnen til at vi ønsker å ha en tabell i hurtiglager. Ok, jeg har laget en event på den, der. Og så skal vi lage en type. Og da skriver jeg private type camper. Det er noe nytt. Nå lager vi vår egen datatype. Visst, nå kommer vi til basic med integer og string, og noe sånt, nå ønsker vi vår egen. Og hva skal vi ha i denne her? Jo, vi skal ha hjemmelag. Og hva er det for noe? Jo, det er en string. Vi skal ha bortelag. Det er også en string. Vi skal ha mål hjemme. Det er en integer. Og vi skal ha mål borte som en integer. End-type. Da har vi altså laget en datatype som består av fire attributter. Fire undervariabler, kan vi kalle det det. Hver versjon av kamper vil inneholde hjemmelag, bortlag, mål hjemme, mål borte. Hvis jeg sier nå private camp as camper, så kan jeg her for eksempel si at camp punktum sitt bortelag lik Molde, kamp sitt hjemmelag er lik, nei, det var omvendt. Kamp sitt mål hjemme var 3, var ikke det? Og kamp sitt mål borte er lik 2. Da har jeg registrert data om den kampen i den variabelen som heter kamp. Det spesielle er da at den har, for å få tak i attributtene, så sier vi punktum her. Og merker at når jeg skriver kamp punktum, så foreslår Access alle de attributter som kamp har. Men vi skulle ikke gjøre det. Vi skulle lage en tabell. Hva stod det her? Definer en datatype som beskriver en kamp. Men vi har hoppet over dato. Men vi har i hvert fall lagene og resultatet. Vi skal definere et array med navn kamper. Ok. Da kan vi kalle denne kamp. Egentlig bedre å gjøre sånn. Kamptype. Ok, vi skal lage et array. Private. Og det skulle hete kamper. Hvor mange lag er det i serien? Ja,
16 nå, ja. Sånn kan vi gjøre. Men det er ikke lag jeg skal ha, det er kamper. Hvor mange kamper er det i serien? Vel 16 lag spiller mot 16. Er det... 30. Hva? 30 kamper på hvert lag. Ja, ganget med 16. Det blir 480 eller noe sånt. Del på to. Del på to. Det er en annen måte å gjøre det på. Så nå har vi lært to ting. Derfor har jeg introdusert to ting. Vi har ikke lært det enda. Vi har lært å lage en sammensatt datatype, det som heter en rekordtype. Det blir veldig likt sånn som vi har definert datatypen i tabell. Vi har jo definert en tabell som ligger på disken, som har hjemmelag, bortlag, mål hjemme og mål borte. Og nå lager vi samme strukturen, men dette er hurtiglager til maskinen. Det andre ligger ut på disk, dette er hurtiglager. Og så har vi sagt at kamper er et array. Vi har ikke sagt noe med indeksene. Så det kan inneholde så mange variabler som vi finner for godt. Indeksen skal vi si noe om senere. Så nå har vi egentlig gjort mye av den oppgaven, men vi skal lese inn den tabellresultatet av han heter, han ikke det? Og skal vi lage det array-et. Ok, vi må ha en, vi skal lese en tabell. Da skal vi velge alt fra den tabellen, select alt from man heter resultater. Resultater. Trenger ikke ordne den på noen måte. Har vi hatt dato, så ville jeg ordne den med dato, men jeg gadd ikke lage dato. Så. Det har vi gjort før. Do while not end of file. Og så skal vi huske å si move next. Så det kan være lurt å legge det inn allerede nå, bare for å være helt sikker på at vi har. Ok, hva skal vi gjøre her? Jo, vi skal nå opprette en ny rad i dette array-et vårt. Og så skal vi legge inn verdiene fra tabell inn i det array-et. Og da trenger jeg en liten variabel her. Antall kamper as integer. Og så setter jeg antall kamper lik 0. Lik 0 før jeg starter. Og det første jeg gjør her, når jeg har lest en ny kamp, det er å øke antall kamper med 1. Og så gjør jeg noe smart. Nå sier jeg read in kamper fra 1 til antall kamper. Det jeg sier til Visual Basic nå, VBA, jeg har et array som heter kamper. Det skal nå gå fra 1 til 1 i første gang. For antall kamper er 0. Første kampen blir 0 pluss 1 lik 1. 1 til 1. Og så må jeg legge inn denne 1 sin, ja, vi kan begynne med hjemmelag da. Det er datasett, jeg tror det heter hjemmelag. Fortelle hva jeg gjør. Og så har jeg gjort en liten feil, så vi skal rette opp.
Da, vet du, har jeg gjort jobben min. En liten ting vi skal skrive, vi må huske å skrive preserve her. Da øker han RAE i størrelse, men beholder de gamle verdiene. Glemmer vi den, så blir det nullstilt hver gang. Det vil vi jo ikke. Ok, hva skjer egentlig her? Jo, jeg sier at jeg leser alle kamper fra resultattabellen min på disk. Setter antall kamper til null i utgangspunktet. Det stemmer jo. Vi har ikke lest noen kamper enda. Går inn løkke her, så lenge jeg finner data om kamper. Øker antall kamper med 1. Latt RAE gå fra 1 til den verdien her. I første omgang fra 1 til 1. Så tar jeg kamper av 1. Det er det første elementet i RAE. Legger inn hjemmelag, bortlag, mål hjemme og mål borte. Og så går Per på move next. Neste gang antall kamper blir 2. Øker RAE fra 1 til 2. Han legger altså på et nytt element. Og husker det gamle. Heldigvis. Og så sier vi kamper av 2. Snakker vi om nå. Legger inn hjemmelag, bortlag, mål hjemme, mål borte og så videre. Når vi er ferdig her så sier vi close. Og når vi er kommet hit så ligger alle dataene som før lå i tabellen, de ligger nå i mitt RAE setter kamper i hurtiglager. Så jeg kan skrive melding. Sånn. Skal vi debugge den? Rett som alltid. Ja, vi kan kanskje en lite stopp. ...176 kamper, det var før siste helg. Nå ligger de der i RAE-kamper. Hvorfor la vi det inn i RAE? Jo, fordi at det kanskje er litt mer hensikt å jobbe med et sånt RAE enn å jobbe med en tabell. Men det vi skal gjøre nå er B5. Når en knapp beskriver serien, trykker skal den beskrive serien med det laget som vant, det laget som tapte, kampen som hadde flest mål, kampen med størst målforskjell. Vant, tapte, flest mål, kampen med størst målforskjell. Så vi må lage en ny knapp som heter beskriv serien. Den lager vi her. Husk å stille spørsmål hvis dere... Ok. Ideen er alle data nå lagt inn her. Men, for sikkerhets skyld, legger vi inn en feilmelding her.
Og så timene kan jo være trykk, lag, hva heter den knappen? Lagtabell. Så har vi fortalt brukeren hva han skal gjøre. Men sannsynligvis så har han allerede trykket på den. Yes. Hvem vant? Ja, hvem vant? Hvem vant? Nå er jo altså, nå fortsatt denne eksamenskampen at du hadde alle kampresultater. Men vi kan si hvem leder, kan vi si da, siden vi ikke har de siste kampene. Ok, nå skal jeg tenke på hvordan vi gjør det her. Gå gjennom kamper. Ja. Vi har alle kampene i dette greiet. Er det noen som tenker på hva vi skal gjøre? Vi må... Jeg tror vi skal ta flest mål først. Det er lettere. Gå gjennom kamper. Var ikke det flest mål vi skulle finne? Kampen sa det flest mål. Ok, vi trenger en variabel til å gå gjennom her, en tellevariabel, eller kaller han IA. Ok. For I, I lik 1 til, hvor mange kamper har vi jo? Vi har antall kamper. Vi må ha en variabel som heter flest mål. Sett den lik 0. Ok, hva skal jeg gjøre nå? Er noen som har idé? Det jeg har lyst til å gjøre, gå gjennom hele reiet mitt. Og så vil jeg se, har denne kampen jeg kom til nå, mer kamper, mer mål enn den forrige jeg hadde. Og den forrige jeg hadde 0, det står her. Så jeg må spørre meg, har denne kampen vi er på nå? Og hva slags kamp er vi på nå? Nå er vi på kamp I. Har I flere mål? Og hvor mange mål har I? Jo, I har, hvis... Ja, vi kan jo lage en variabel. Hva har jeg gjort nå? Jo, nå har jeg regnet hvor mange mål det var i den kampen her. Kamp nummer I. Hvis mål er større enn flest mål. Ok. Jeg starter med å si at flest mål er lik 0. I utgangspunktet så er jeg pessimist. Ingen kamp har mer enn 0 mål. Jeg kunne sagt minus 1, og det er kanskje lurt, for la oss si at vi er helt i starten av serien skal kjøre det programmet her, og så er det bare 0-0 resultat. Ok, da vil jo alle komme ut. Men problemet er at hvis jeg sier større enn 0, så vil ikke jeg få til. Så vi kan si minus 1 her, for å være helt sikker på at vi trigger det her, selv om det er bare 0-0 resultat. Vi har et lite problem da. Hva hvis det er flere kamper som har mest mål, da velger vi en tilfeldig. Den første.
Ok, så mål. Nå går vi gjennom for i lik 1 til antall kamper. Så denne loopen her skal vi gå gjennom like mange ganger det kamper. Vi skal sjekke hver enkelt kamp. Og så ser vi at antall mål i den kampen er kamper i sin mål pluss kamper i sin mål borte. Hjemme pluss borte. Det er antall mål i denne kampen. Og her ser vi fordelen med å jobbe med array. Vi kan bare skrive i det, så henvises til det element nummer i. Henvist til element nummer i. Hvis mål er større enn flest mål, antall mål i denne kampen mer enn flest mål, og i og med flest mål er minus 1 første gangen, så må vi slå til her. Da kan vi skrive her. Da sier vi at flest mål kamp er lik kamp i. Og så må vi si at flest mål er lik mål. Det har vi gjort før. På lignende ting. Og så må jeg si next i. Hva stod det med utskriften her? Stod det noe, skal vi se. Ok, så vi bare skriver ut resultatet vi. Det må være greit. Flest mål i, ja, vi kan selvfølgelig kamp, flest mål kamp, men det sier oss ingenting. Hadde vi hatt dato, kunne vi ha sagt dato. Flest mål i kampen mellom en lang setning her. Og så må jeg kanskje legge inn en forsettelsetegn der på neste linje. Det betyr at det forsetter på neste linje en underscore. Ja. Og i alt sånn er det en stringer så her kommer sjelden godt ut første gangen, men vi får på den der. Her skal vi kjøre, og da forstår vi litt mer hva vi egentlig gjør. Ok. Hvis jeg gjør sånn og trykker beskriv serien, så antar kamper lik null. Hvorfor det? For vi har ikke kjørt det andre. Altså vi gikk jo i debyggingsmodus, da har vi alt nullstilt. Så her får vi en feilmelding. Trykk lag tabellknappen, ok. Vi går bort hit. Vi trykker lag tabell. Ta vekk den. Har lest kampen 176 kamper. Det ser flott ut. Så trykker vi beskriv serien. Nå er antall kamper lik 176. Flest mål er minus 1, og så går vi gjennom alle de 176 kampene, 1, 2, 3, 4, 5, opp til 176. Hvor mange mål er det i første kamp? Kamper 1, 2, 0. Hva slags kamper er det? Jo, det kan vi se her. Molde, Vålerenga. 2-0. Men det har vi altså lest inn til. Ok, så mål er 2 pluss 0 blir 2. Har denne kampen her, kamp nummer 1, flere mål enn det vi har satt? Ja, flest mål er minus 1, så mål 2 er større enn minus 1. Så nå er denne kampen vi har nå, det er den som har flest mål til sammen, forløpig.
Det er kamp nummer 1. Vi husker 1 i flest målkamp. Det er indeksen til den kampen som hadde flest mål hittil. Og så må vi selvfølgelig endre den fra minus 1 til 2. Neste kamp, kamp nummer 2, den har også 2 mål. Slår ikke til der. Kamp nummer 3 har 4 mål. Da husker vi kamp nummer 3 som den som hadde mest mål til nå. Vi husker at flest mål er 4. Og nå tar det nok en stund før vi... Der. Kamp nummer 7 hadde 6 mål. Vi husker den. Så nå er det flest mål kamp. Det er kamp nummer 7. Og det kan ta det vi senere går vi inn i her. 7 er ganske mange mål i en kamp. Men vi skal helt sikkert innom her en gang til, så vidt vi husker serien. Nå har vi kommet helt til I lik 22. Det er ingen kamper her som har mer enn 7 mål. Det er selvfølgelig mye i en sånn eliteseriekamp. Der. Det var 6 fra før. Ja, nå blir det 7, ja. Nå husker jeg rett. Så nå er vi 7 mål som maks. Og det var kamp nummer 35. Men det var en kamp som hadde enda mer, tror jeg. Det jeg kan gjøre, jeg kan sette en sperre der, og sette en sperre der, og så trykke F5. Da kom jeg i en kamp, det var en mål som hadde 8 mål. F5 en gang til. Nå har jeg kommet til en som har 10 mål. Det tror jeg var maks i serien. Og da kom jeg hit. Ok. Flest målkamp. Ta vekk den også. Kamp nummer 139 hadde flest mål. Hvor mange hadde han? 10 mål. Og så skriver jeg ut meldingen her. Flest mål i kampen mellom Odd og Molde i alt 10 mål. Og selvfølgelig hadde vi hatt dato, da, så hadde det vært litt fint, og så hadde vi lagt inn dato. Skulle vi kanskje hatt kampresultatet med også? Da måtte vi legge inn det her. Og så måtte vi si... Flest mål og ja, jeg sitter og skriver om igjen kamp, flest mål, så jeg kan jo gjøre det her effektivt, jeg kan si vid, da blir det her mye mer effektivt. Da trenger vi ha med den om igjen og om igjen. Ser du, jeg bruker den vid-funksjonen. Det betyr at jeg slipper altså å skrive foran punktummer her. Da fortsetter han det kramper flest mål. Og så skal vi se i alt, og så da lager vi en ny setning der. Flest mål, og så skal vi ha resultatet. Det var mål hjemme. Og så må vi ha en minustegn imellom der, og mål borte. Og så skal vi ha en parentes til slutt. Her bare setter jeg sammen stringer, det er sånn som vi har gjort før. Da. Så den vidden her, det sparer meg for nytt arbeid. Skal vi ta vekk alle break? Ok, da må vi kjøre på nytt igjen. Og siden alt har vært... nullstilt, må vi starte på norsk igjen. Flest mål i kampen mellom Odd og Molde i alt 10 mål. 2-1.
Ja, det ikke stemmer. Ja. Har gjort noe alvorlig galt. Åja, uff. Alvorlig feil. Så dere har gjort feil. Jeg brukte den variabelen som sa hvor mange mål det var. 10 mål var det meste. Så jeg så på kamper av 10, men det var ikke det. Jeg skulle se på indeksen. Det er den som er indeksen til kampen. Godt at noen følger med her. Da må vi kjøre på nytt igjen. Lagtabell. Viking og Vålerenga i alt 10 mål, 5-5. Med det forbeholdet at det kan være flere enn en kamp som har fått 10 mål. Skal vi kjøre en gang til, bare så dere kan forstå nøyaktig hva som skjer? Som før så starter vi med pessimistisk utgangspunkt. Den kampen som har flest mål har minus 1 mål. Men nå skal vi gå gjennom alle de 176 kampene vi har lest til nå for å sjekke hvilken kamp har fått flest mål. Kamper i er nå lik 1. Kamper i, det er det første elementet i mitt ergei. Det har jeg altså lest inn. Der var det 2 hjemmemål, 0 bortemål. Antall mål er 2. Er 2 større enn minus 1? Yes. Da husker jeg indeksen. Flest målkamp, det er en peker inn i greia. Det er nå kamp nummer 1 som har flest mål hittil. Og så legger jeg antall mål, legger jeg inn der i flest mål. Yes. Da går det bra. Tredje kamp har 4 mål. 4 er større enn 2. Den kampen som har flest mål til nå er ikke kamp nummer 1 som jeg trodde. Jeg rettet opp, det er nå kamp nummer 3 som er mest mål. Og da var det 4 mål. Og så går jeg videre gjennom her. Og så kommer jeg til kamp nummer i lik 7. Den hadde 6 mål. Og 6 er større enn 4. Altså husker jeg, den 7. kampen husker jeg, det er den som har flest mål til nå. Og det var 6 mål. Og 6 mål er ganske mye, så det er ikke så mange kamper som har mer enn det. Fortsatt 6. Hvis jeg sagt blir lei av å trykke sånn. Nå er vi kommet helt til i lik 32, men et annet sted her skulle det skje noe på 35, var ikke det? Der ja. I er nå lik 35. Da var det en kamp med 7 mål, og 7 er større enn 6. Altså husker vi at kamp nummer 35 har flest mål til nå. Og det var 7 mål. Og så kjører vi gjennom, og så får vi en pen utskrift. 5-5. Det er jo litt ille at vi ikke håndterer det her ved at 2 kamper kan ha like mange mål. Hva hvis en annen kamp hadde 10 mål? Det er ingen som er 11, det vet vi, for da ville vi slå til her. Da har jeg forslag. Ta all den teksten der. Trykk den ut. Og legg den inn her i en string som heter S. Hva er vitsen med det? Vel, foreløpig ingen vits, men jeg deklarerer stringen her oppe. Sånn. Og så sier jeg større eller lik, og så må jeg huske den stringen fra i sted. Kanskje et likestein der.
Ha. Og så må jeg legge til en new line her. Caps lock er bare til, vet du. Ok, hva skal jeg det nå? Da skal jeg skrive ut S her. Skal vi se, VB new line heter det, og så må jeg ta med den vidden min, sant? For ellers så vil jeg ikke vite hva det punktummet betyr. Og så kan jeg rykke inn. Husk at dette med layout, som du kan se, jeg bruker veldig mye tid på å få rett. Det er uhyre viktig. Som oftest når noen har problemer med et program, så ordner jeg layouten, og så ser de med en gang feil selv. Dette skal ut. Skal vi ta en debug? Er det flere enn en kamp som hadde 10 mål? Jeg husker ikke. Og nå har han gått i sånn makrosikkerhet igjen. Tosken altså. Var det den? Nei, det var hub. Den var det, ja. Ja, nå gikk det bra. Uff. Å ja, selvfølgelig. Nei. Uff. Jeg er en tosk. Nå viser han hele sekvensen frem til slutt. Selvfølgelig, for han slår til allerede der, sant? Ja, ja. Vi får jo på en måte... Den siste linjen er da riktig da. Så nå forteller han hver gang vi får med. Altså første kamp vil alltid komme ut her. Og så kommer neste, den som hadde, det var, den hadde to, den hadde også to. Så fikk vi den som hadde fire, den som hadde seks, og enda en med seks. Enda en med seks, en med syv, en med åtte, og den med ti. Helt enig. Altså hvis du, nå er ikke det her, altså, det var ikke det jeg ville, men jeg programmerte feil da. Men altså, det er jo ikke dumt å fortelle utviklingen her, spesielt hvis jeg hadde med den datoen som jeg hele tiden burde hatt med da, åpenbart. Så hvis du hadde med dato, så ville den sagt, på denne dagen var det denne kampen som hadde mest mål. Men som han sier her, så det vi må gjøre er selvfølgelig at først må vi finne ut at det er 10 mål som er flest mål, og så må vi gå gjennom på nytt igjen, og så må vi sjekke, er det flere som har 10 mål? Så, egentlig så angrer jeg på å ikke la inn dato. Skal vi ta pause til halv, og så skal vi legge inn dato etterpå, slik at det her ser litt mer fornuftig ut. Så skal vi gjøre det her som en historikk, og så skal vi gjøre sånn som det er sagt. Vi skal etterpå finne ut om det er flere som har maksmål. Da fikser vi det etterpå.